Ja, jeg har... vi har gått inn på, holdt på å si, den sentrale nasjonale struktur og tatt en del prinsipper. Og nå tar vi et tema som har vært godt regulert, men som nå er i en mellomfase hvor vi venter på nye reguleringer. Spørsmålet om det vil bli store forandringer. Men i alle fall, vi skal se på redningsberedskapen. Redningsberedskapen står jo veldig sentralt i nasjonal sivil beredskap, naturligvis. Og jeg reiser da spørsmålet om det er organisert som et system, eller basert på spontane påfunn av engasjerte folk. Det var det. Neste. Det var det. Og nå nærmer vi oss virkelig samvirkespørsmålet. I redningstjenesten skal dere se en samvirkemodell som er tilstrebet å få til, og som har vel fungert noenlunde på i mange sammenhenger i hvert fall. Dette begynte ikke med staten. La det være klart. Tenker vi 100 år tilbake i tid, de private initiativ var vel 100 år, så vet vi at organisasjonsutvikling, de frivillige organisasjonene begynte fra 1850 og 60 og så videre, og de første organiserte tiltak som relaterer seg til redning, det hadde sin bakgrunn i hva hadde så masse folk på sjøen, fiskere og sjømenn, Norge. Norge var jo en stor sjønasjon. Røde Kors ble internasjonalt etablert i 1865 og noen få år senere i Norge. I dag så har Røde Kors 7 millioner medlemmer på verdensbasis. Cirka 300 000 ansatte. Det er en enorm organisasjon. Redningsselskapet, det ble stiftet i 1891 og har senere vokst til å bli en betydelig og etter min mening avgjørende aktør når det gjelder sjøberedskapen. Nå ser du at nå nærmer vi oss. Nå er det slutt på bare å snakke om det offentlige. Vi fikk en statlig økende deltakelse i 50-tallet. Da var krigen ferdig, og vi måtte bygge landet på nytt. Og da fikk vi disse beredskapslovene, men vi fikk ikke noe lovgivning knyttet til redningstjenesten, men vi hadde jo en politilov, og vi hadde sivilforsvarslov og så videre. Men dette nye systemet, eller nye måten å tenke på, inkorporerte nettopp hensynet samvirket mellom det offentlige og private. Det er den historiske bakgrunnen. Den offentlige redningstjenesten, slik vi kjenner den i dag, den er altså institusjonalisert, skal vi komme tilbake med. Den offentlige redningstjenesten kom på 70-tallet. Da fikk vi de første reguleringer av tjenesten. Man satset på, man ville favne for alle samfunnsområder. Så vi fikk to hovedredningssentraler. En i nord og en i syd. Og så hadde man luftredningssentral og samarbeid med internasjonale luftfartsorganisasjoner. Og så fikk vi en lokal redningssentral i hvert politidistrikt. Det var den første konstruksjonen. Da var det 54 politidistrikter, og da var også politimesteren sjef for sivilforsvaret. Så i hvert politidistrikt så hadde man en ganske handlekraftig, skal vi si, fullmakter for å styre i veldig stort. Så får vi en ny fast organisert redningstjeneste med en ny resolusjon i 1980. Det var praktisen. Vi burde få dette inn i lovsform eller forskriftsform, og man fikk da sementert dette i 1980. Så får vi en ny politilov i 1995, hvor vi får med dette elementet som er basisen for politiets deltakelse i redningstjenesten, 27 annet ledd. Og vi får da en, da mener Grete Farebro, før hun går av i 2013, eller departementet da, vi må få en modernisering av redningstjenesten. Vi syns at de private aktørene har fått for liten plass. Det var noe av bekymringen. Punkt to, vi syns samvirket ikke har blitt så godt som vi virket.
som vi ønsket. Derfor så var det siste statsråd til Stoltenberg 1, det var, eller Stoltenberg 2, de ga en ny kongelig resolusjon om redningstjenesten. Den skal vi komme litt inn på. Det er tenkningen vi skal komme inn på. Den rakk ikke å bli satt i kraft før regjeringsskiftet. Så per i dag så har vi en formell struktur som er tilbake til forskriften av 1980. Justisdepartementet arbeider i disse uker med en ny forskrift. Men så vidt jeg forstår, så er det ikke bebudet eller tenkt noen voldsomme store endringer. Det er det formelle. Historien og det formelle. Vi har en redningsberedskap som er lovregulert. Neste. Det står i selve teksten, altså etableringsteksten, organisere et redningsinnsats der menneskets liv eller helse er truet hvis ikke annen myndighet er pålagt ansvaret. En ting er å være pålagt, vi har noen myndigheter som er pålagt aksjonsplikt. Men vi har også en del situasjoner hvor vi har fått for store enheter, at det er innarbeidete rutiner som gjør at ambulansen i Oslo, legevakta i Oslo, store organer, de tar jo dette med en gang. Den organiserte redningstjeneste er ikke aktivisert. Så den organiserte redningstjenesten i Norge etter LRS og HRS-modellen, etter LRS-modellen, den har da i størst mulig grad vært i funksjon ute i distriktene. Men litt om ideen. Det er en fullstendig integrert tjeneste under et felles koordineringsapparat. Det betyr at den har ansvar for alle typer aksjoner hvor liv og helse er truet. Til land, sjø og luft. På sjø, på havet, så er det HRS som tar det. Vi har ikke så mange redningsoperasjoner i lufta, i selve lufta. Men det er når de lander ned, det er jo da man har redningsoperasjonen. Så det blir jo på land. Men vi har hatt noen tilfeller hvor forsvinner fly. Det går det lang tid. Så må den gamle flyredningstjenesten, den må da lokalisere ved å studere radarbildene og så videre, og finne ut hvor har det landet ned. Vi har jo hatt det flere ganger. Dette er viktig for dere. Redningstjenesten, den organiserte redningstjenesten, utføres som et samvirke mellom offentlige etater, frivillige organisasjoner og private selskaper. Og så skal dere slippe å notere så mye. For nå skal dere få et aldeles, det er sjelden jeg skryter så av Justisdepartementet. Men dere skal få et, er den utlevert? Nei, der ligger den. Jeg begynner å bli sen på dagen, så jeg begynner å bli litt trøtt. Ja. Dette er kortversjonen. Men, oi, kortversjonen, men veldig informativ. Av departementets presentasjonshefte, hva er redningstjenesten i Norge? Og den er veldig grei å slå opp i, og når dere sitter og noterer, så kan dere skrive i margen og så videre, og så ha liggende som en kilde. En veldig, veldig god kilde. Ja, kom igjen. Ja, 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 ja. Denne her får du billig. Flere som, noen som, flere som ikke har fått? Sprakk også? Ja. Ja, det var vel der jeg var. Ja, kanskje jeg skal... Jeg tror det er der jeg skal... Her er de viktigste elementene for å presentere kort redningstjenestekonseptet. For det første, hva er det, i hvilke tilfeller er det kommer til anvendelse? Det kommer til anvendelse akuttinnsats for å redde mennesker fra liv eller fra død eller skade. Det er de situasjonene det kommer til anvendelse. Og det betyr, som en antitetisk tolkning, berging av miljø, materiell eller produksjon
ligger utenfor redningstjenesten. Men kan ligge innenfor 27 tredje ledd. Men det er litt spesielt. Altså, en oljetank som lekker på havna i Kristiansund, det påkaller ikke redningstjenestens aktivitet. Det er en ren sak som teknisk er tatt i kommunen, det er vel brannvesenet i første omgang, med kommunens forurensnings, altså akutt ansvar for, mot akutt forurensning etter forurensningsloven, som gjør seg gjeldende. Så er dette rosinen i pølsen. Det står bare ett ord, men det er viktigst av alt. Dette er selve gjennomføring eller synliggjøring av samvirkeprinsippet. Det er altså mange aktører som sitter litt høyt på strå. De har store fullmakter i lov, i ressurser, budsjetter. Og de skal være til stede i ett rom for å treffe viktige beslutninger for å redde liv. Det er tanken. Du som sitter der fra brannvesenet, eller fra heimevernet, etter loven så har du plikt til å dekke de omkostninger du utløser. Dette er et integrert koordineringsapparat som er distriktsbasert til det enkelte politidistrikt. Så vi har altså Nordmøre lokale redningssentral. Jeg snakker ikke så mye om hovedredningssentralen, for de er helt profesjonelle, og de sitter i Stavanger, og de tar sørområdet, og så sitter de i Bodø og tar nordområdet. Det finner jeg mer og mer med. Men det er også en kollektiv ledelse med faste representanter i HRS, som jeg ikke snakker så mye om, eller lokal redningssentral. Når det innkalles til møte, eller krisemøte altså, en beredskapssituasjon, så må den som er oppnevnt møte. Og han skal stille med nødvendige fullmakter. Det nytter ikke å si at en havnebetjent skal møte deg. Han kan gjerne møte, men da har han alle fullmakter. En brannrepresentant kan ikke bare møte fordi han kan litt om brann. Han må ha fordi at han skal ha fullmakter til å treffe beslutninger om andre mannskaper og hvordan dette skal skje ut på Averøya. La oss si en stor tunnelbrann da, i Freifjordtunnelen. Masse røyk, biler. Jeg vet det er sannsynligvis 13-14 biler der inne. Det brenner som bare det. Det er klart at dette er en fare for liv og helse. Brannvesenet har selvsagt etter brann- og eksplosjonsloven plikt til å rykke ut. Men de andre aktørene i LRS kan ikke sitte passive. De har en handlingsplikt. Lokal redningssentral. Integrert koordineringssentral. Det er en kollektiv ledelse med faste representanter i HRS og LRS. Sammensetningen av redningsledelsen er dels bestemt i lovforskrift. Dels bestemt. Det skal ledes av politimesteren. Det skal være ledende personell fra brannvesen, fra havnevesen, fra militæret hvor det er militæret, fra sivilforsvaret, og Grete Farmo vil også ha fylkesmannen inn. Jeg vet ikke om han går inn eller ut nå. Det får vi se. Poenget er at rundt det bordet i beslutningsapparatet så sitter det masse fullmakter. Det kan bestemmes veldig mye om viktige samfunnsforhold. Politiets operasjonssentral opptrer på vegne av LRS. Og operasjonssentralen er det operative styringssentralen. Det er der meldingene går ut, det er der loggføringen skjer, det er der de sitter hele tiden og får inn melding om at nå har nå er det en gassmåling, brannvesen melder om at nå er det en gassmåling som viser noe forferdelig, eller viften har stoppet å gå, eller i tillegg til brann, så er det også et eller annet som skjer. De sitter hele tiden, og det minner jo veldig mye om det jeg sa, den nasjonale situasjonssenteret. Og grunnen til at redningstjenesten på denne måten er knyttet til polititjenesten, det er jo det jeg snakket om i sted, nemlig at politiet har døgnbemanning, de kjenner distriktet ut og inn,
De skal kjenne sine samarbeidspartnere, og de er vant til å operere i et ordresystem. Derfor er politiets operasjonssentral det utøvende ledd for lokal redningssentral. Men politiets operasjonssentral kan ikke opptre som LRS. Det kan de ikke gjøre. De opptrer på vegne av LRS. De skal gjøre det som LRS beslutter. For beslutningskompetansen ligger hos brannvesenet, havnefogden, militære, HV-sjef osv. LRS det dekker da sitt geografiske, eller politidistriktets geografiske ansvarsområde. I LRS-ledelsen så kan det oppnevnes også andre enn offentlige aktører. For eksempel industrivernet er veldig aktuelt, der hvor dere finnes. Vestbase eller en statuerepresentant er veldig aktuelt. Enten, ja, vi kan tenke på Årdal og Sunndal Verk da. Der har du industrivernet. Det kan være nøkkelindud som er tilpasset eller som er særpreget for denne regionen. Så kan også, etter heftet som dere har fått, så kan det tilknyttes også liaisoner til LRS, som blir innkalt for den aktuelle situasjonen, avhengig av det er, om det er brann, eller om det er bedrift, eller om det er veiutrasning, eller om det er snøgas. Og så er det et informasjonshåndteringsproblem, eller utfordring. Jeg går ut for at de har omtrent samme konsept enda, men i alle fall da jeg var her, så var det slik at vi måtte etablere slik når oljeaktiviteten i Kristiansund vokste, så var jo Shell en veldig sentral medaktør i planstiden og øvelse, og det er jo den dag i dag naturligvis. Og da er det viktig at man har avklarte roller. Hva er det dere gjør når situasjonen skjer, og hva skal vi gjøre? Shell har ingen muligheter til å overta de fullmakter som etter lov og forskrift ligger til havne, politi, brannvesen. Det har de ingen muligheter til. Men det er en masse oppgaver de kan gjøre. På vestbase, ute på riggen, transport, logistikk, pårørende, informasjon. Under den Vestvanger-saken så hadde vi følgende informasjonsdeling knyttet til informasjon. Politiet har ansvar for å gi informasjon hvordan redningsoperasjonen går. Dere i Shell, aksepterer du det? Dere tar ansvaret for å informere alle de journalistene, Dagsrevyen som spurte, hvordan er denne riggen konstruert? Hvordan driftes den? Hvordan ser det ut på boligplattformen? Altså, det var informasjon knyttet til virksomheten som sådan. Men krisehåndtering knyttet inn mot liv og helse, det skulle Shell ikke si noe om. Så der var det en informasjonsavtale som var klart på forhånd. Jeg tipper at store deler av politiet bruker noe tilsvarende. En situasjon som alltid vil komme opp, der hvor det er pårørende. Hvem er ansvaret for pårørende? Og da er vi tilbake til et spørsmål. Hva mener du med ansvar? Ja, politiet har i alle fall ansvar for å identifisere og klarere hvem er død. Men politiet har jo ikke noen rolle med å gå bort i blokka og fortelle at nå er far din død. Det er ikke noen politirolle. Da er vi langt utenfor politiets rolle. Det er andre organer i samfunnet som har den oppgaven. Men politiet har blitt møtt med en veldig strøm av pårørende og journalister, så det vil ofte bli etablert et pårørendesenter, og et annet et pressesenter naturligvis. Og det å ta initiativ til å etablere pårørendesenter kan godt være en politioppgave. Men det er ikke noen politioppgave å drifte et pårørendesenter. Det er det ikke. Det er disse kriseteamene i Kristiansund og rundt omkring. Så dette med avklare roller. Hvor går min grense, og hva gjør du? Og det er så flott i LRS. Jeg har vært i mange LRS-operasjoner. Og der er det rundt bordet en samtale som sier, ja, men det tar vel brannvesenet? Ja, det tar vi. Over bordet så blir man enig, så loggføres det, og så går han tilbake til et samband og sier at dette har vi påtatt oss ansvar for. Det er den kollektive redningsledelsen. Jeg vet at departementet er veldig interessert i å fortsette det konseptet.
Mens det blir nok en modernisering, og jeg tror de er litt i tvil nå, hva skjer med den nye strukturen. For hvis det er slik at vi får en veldig få politidistrikter, og det vil si få politidistrikter, vil si like få operasjonssentraler. Og redningsledelsen i lokal redningssentral er jo knyttet til det stedet hvor det er en operasjonssentral. Og hvis politiets nye distriktsledelse blir sittende i Trondheim for denne regionen her, så vil det si at politiets felles operasjonssentral vil sitte i Trondheim. Og da oppstår spørsmålet. Hva skjer da med lokal redningssentral? Skal det være en lokal redningssentral i Trondheim som skal styre snøgassituasjonen i Ørsta? Det blir et spørsmål. Da får vi i alle fall et problem, etter min mening, med hvem skal sitte i redningsledelsen, og hva er begrunnelsen for at den enkelte skal sitte der? Jeg går ut for at det kan ikke være noen mening at noen fra Ørsta, som kjenner til lokalforholdene i Ørsta, skal reise til Trondheim for å sitte og diskutere snøgassituasjonen i Ørsta. Dette er en personlig utfordring. Jeg vil si, jeg skjønner ikke helt hvordan de som har tenkt på disse spørsmålene. Det skjønner jeg ikke. Man blir en større oppjustering av innsatsledelsen, da. Kommandostrukturen der, kanskje, tenker jeg. Ja, hvordan da tenker du på? Ja, at innsatsledere får et større kommandoledd ute i området. Ja. I nærheten til det, der det skjer, på en måte. Ja, men det vil jo si at loggføring, sambandsføring, vil måtte skje der, da, eller hva sier du? Ja, du, altså, jeg har jo søkt stillinger som innsatsleder, ja. Så det er jo det jeg har hatt, og det er egentlig sammenfallende der, ja. At mye av det er noe som har skjedd på operasjonssentralen og sånt, ja. Det blir nå utøvd i større grad på, altså på området. På innsatsledernivå, med et forsterket behov for å si det sånt, da. Ja. Det skal gjøres lokalt, der det skjer, med de sentrale aktørene, med de prinsippene som ligger i botten der. Så jeg tror faktisk at du får bedre lokal tilknytning, og du får trekke til dem med ressursene som er nødvendige for å få løst oppgaven på en best mulig måte. Bare nordmennom, så er det ganske lang avstand til lokale forhold. I, for eksempel langt nord i Nordmøre, til, og ikke minst i Romsdal, og i kommunene og sånne ting. Ja. Ja, vel. Det må jo samvirke med dem som er på stedet, for å si sånn. Ja, det er greit at det er samvirke, men jeg mener å se en risiko for at det utvikles i politiet ved få antall distrikter, så vil det utvikles et behov for et nytt ledelsesnivå. Ja, det synes jeg å se som en risiko. Men dette, jeg er jo ikke inne i disse, dette får vi nå se hva det som blir. Det administrative blir jo da en driftsenhets, større driftsenheter, som er ganske sammenfallende med kanskje disse politidistriktene i dag. Ja, men skal det være noe operasjonsledelse der? Nei, det blir ikke noe operasjonsledelse, så du må skille mellom det administrative og operative. Ja, ja. Operative, så, og på det utøvende, så ser jeg for meg at det er da innsatsleder med de folkene han har rundt seg til å løse situasjonen, ulykka, konflikten på skadestedet. Ja, så understøttet av store operasjonssentraler som kan støtte dem med alt det de trenger for å få løst oppdraget lokalt og nære til det som er okay. I større grad. Så jeg ser mange flere fordeler enn bakdeler ved det. Ja. Men hvordan skal brandsjefen i Ørsta kommune da, og teknisk etat og heimevern i dette distriktet, hvordan skal de komme inn i beslutningsområdet da, hvis de er i Trondheim? Ja, men det er mer på taktisk nivå. På taktisk nivå, ja. Sånn som hvis jeg håndterer for eksempel en stor brann, ja. Som er gjort av for ikke lenge siden, ja, ja. Eller flere store branner, så er det jo brandbefalet og de som er på stedet. Brannmessig, ja. Ja, for å få løst oppgaven, ja. Så er det en rutine med tilbakemelding og med felles nødnett og sånt, så tror jeg det er en litt annen måte å jobbe på. Og ikke minst så får vi da iPad-er og annet materiell for å logge. Ok, ja, ja. Nei, jeg har ikke noen sterke meninger. Jeg bare reiser en så problemstilling som går på dette med etablering av nye ledelsesnivåer. Ja. På
lavest mulig nivå, ledelse på lavest mulig nivå er jo best for å løse en innsats. Ja, det er klart. Det er min mening. Ja, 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 det er klart, men det får... Da er det, nå er det jo inn i tiden, men innsatsledelse skal jo oppstyrkes på stedet, ikke sant? Ja. Innsatsledelse kommer til å få en annen rolle. Ja. Jo, men politiet må gjøre regnskap for sitt ressursbruk. Ja, men det er Hvis du skal doble politidirektoratet, så skal det etableres i Trondheim, og så skal du ha nye supplerende støtteordninger for lokal innsatsledelse. Da tror jeg noen setter spørsmålstegn ved ressursbruken. Ok, det var det. Vi falt utenfor... Poenget er jo prinsippene at vi skal ha en redningsledelse som er satt sammen med de fullmakter som de instansen som er involvert i den organiserte tjenesten skal kunne utøve. Det er hele poenget. Eller sitt geografiske ansvarsområde. Kan vi, da har jeg den, skal vi se. Next, da må jeg treffe deg. Ja, jeg skal klare dette. Jeg trenger ikke. Jeg klikker selv det dokumentet siden. Andre knappen. Skal jeg hjelpe? Jeg hørte ikke. Overbæren skal jeg hjelpe. Skal jeg hjelpe deg med overgassa? Under revisjon. Nei. Dette er nå under revisjon, det er mitt poeng. Så vi vet jo ikke, jeg regner med at i løpet av kurset så vil vi få en avklaring hvordan den nye beredskapen, altså redningstjenesteinstruksen, skal være. Men da har jeg da levert ut det, og får dere videre refleksjon og får videre studier. Så når det gjelder redningstjenesten, så synes jeg det er best at dere får studere hva redningstjenesten er gjennom dette dokumentet. Jeg har sagt litt om hovedprinsippene, og det er i hvert fall en konstruksjon som i 45 år har vært, etter min mening, veldig vellykket. Den har skapt samhold, samvirke av mange parter for å bidra med sine muligheter. Og det er veldig viktig at vi beholder den brede forankringen i redningstjenesten. Det var redningstjenesten. Spørsmålet om redningstjenesten? Nei, dempe litt tempo nå. Jeg synes det er veldig intenst å stå her og så dosere. Kom igjen! Så bare blande fort igjen, så ser jeg at det er... Her er jo forsvaret involvert i mye større grad enn i resten av kysten, både gjennom kystverket og marinen og luft... Ja. Forsvaret er veldig godt poeng. I dagens HRS så er Forsvaret og Kystverket like godt representert som de var den gangen. Når reelt sett Forsvaret er ikke så sentrale i dagens LRS, så er det fordi at Forsvaret har blitt undergitt mange omorganiseringer og trukket seg tilbake fra mange distrikter. Hvis vi tenker på Troms og Nord-Norge og så videre. Og mange andre steder. Men HV skal også være der. Altså poenget i denne instruksen, og fremdeles det som Grete Farmo gikk for, der hvor det er forsvaret i distriktet, altså innenfor LRS-området, så skal det være med. Så det er fremdeles aktuelt. Det som jeg tror har vært en risiko, det er det at, eller en negativ trend, det er det at mange steder så er LRS-apparatet, det er ikke aktivisert. Og det har ført til at for eksempel redningsselskapet, Rikke Lind, som hun heter sjefen i redningsleder, hun hadde en god leder, synes jeg, i Aftenposten for ett år siden. Hun sa det rett ut, at redningstjeneste med en fantastisk historie, store ressurser, blir nesten aldri brukt ved redningsoperasjonen til sjøs. Og det er en voldsom kritikk. Fra Forsvaret også, mange HV-avdelinger sier at vi kunne blitt mye mer brukt. Og det er noe av mitt poeng. Altså, vi har et lovgrunnlag, vi har gjennomtenkte konsepter for hvordan vi ønsker situasjonen, men det er store samfunnsressurser som ikke blir brukt, slik det var ment å bli brukt. Det synes jeg dere bør se litt på i den oppgaven, del 2. Se på, er det god nok utnyttelse av samfunnsressursene?
føler de som har vært på kurs, vært på øvelser, snøskredøvelser, føler de slik, ja, jeg har vært på kurs, og det var ras bort I fjellveggene, men jeg har jo aldri blitt innkalt. Det vil være kjedelig. Nå tror jeg at Møre og Romsdal har en ganske god historie, for eksempel knyttet til snøredningsgruppe og fjellklatter, altså fjellgruppe nede I Ørsta og Volda og I Romsdal, Rauma og Åndalsnes og så videre. Så akkurat på den siden så har de nok vært mye brukt. Men det veldig uheldig det som vi I samfunnet har et konsept som forutsetter at den og den skal være aktør, og så blir ikke vedkommende brukt, som jeg vet at dels sivilforsvaret og dels også kystverket, nei, unnskyld, redningsselskapet har gitt uttrykk for. Hva årsaken til at ikke heimevernet blir brukt mer av politimesteren rundt omkring? Ja, når det gjelder akkurat HV, så tror jeg nok det at man har vært tilbakeholdende I forbindelse med terrorrelaterte trening og øvelser knyttet til den der usikre lovbestemmelsen. Som vi var litt inn på I sted, altså juridisk usikkerhet og justisdepartementet har jo et helt annet syn på dette enn forsvarsdepartementet. Det ingen hemmelighet. På paragraf 13 ja. I HV-loven, som ja. Kun en bistands ja. I redning, da, kan du si. Ja. Og fortsatt er jo politimestre som vegrer seg for å bruke hemmerne. Ja, det synes jeg synd. I redningsoperasjoner så synes jeg det Selv på Nordmøre Romsdal og Sunnmøre, for eksempel. Det det? I Møre Romsdal, ja. Synes du, jeg kjenner jo ikke til. Det en påstand om det, da. At det forskjell internt I fylket? Ja. På bruker hemmerne. At noen mer tilbake, holdende med å bruke. Ja, på koffer. Akkurat. Nei, det jo lenge siden. Det har vært instrukser fra politidirektoratet, det Ja. Ned til politimesteren. Ja. At de skal bruke HV mye mer I redningsarbeid, jeg tenker bare av 13. Ja. Det ikke noe med bistandsinstruksene gjør. Nei, det et veldig viktig poeng, veldig viktig poeng. Så det så. Men, ja, helt, jeg slutter meg til det. Når du sier at NRS ikke aktivert I ulike distrikter, finnes det noen organ som faktisk kvalitetssjekker hvordan dette her fungerer ute I... Ja, jeg tror nok det finnes statistikk I politidirektoratet om altså politiet jo involvert I tusenvis av ettersøksoperasjoner, redningsoperasjoner, mindre, kan vi si, relativt trivielle saker. Men jeg tror man kunne sammenstille og I hvert fall finne fram til tall som viser belegg for det jeg sier, at I relativt liten grad LRS som institusjon brukt. For eksempel I Vestfold vet jeg at det utrolig, jeg tror det folk som oppnevnt I LRS som aldri har vært der. Jeg tenker det en forventning, det ingen som, det ikke noen stilt ingen krav, sånn at det skal være... For å være veldig direkte, der tror jeg det at redning- og beredskapsavdelingen I departementet har nok forventning om det. Men departementet som sådan har vel ikke uttrykt den forventningen. Kom igjen. Altså, I forhold til redning og beredskap, så det også et veldig sånn, skille. Det jo et økonomisk spørsmål da. Ja. I det her har ikke sagt om det søk etter levende eller annet ja. Omkomne, ja. Hvem som tar regningen. Ja. Ja. Og det har jo også litt betydning for når for eksempel stab skal settes da. Ja. Understøtte mer som innsatsleder da. Ja. Og jeg helt enig med din refleksjon at stab blir satt alt for lite. Ja. Slik at alt trykket kommer på minusbildere som ute da, selvfølgelig. Hadde stab vært satt mye oftere, så kunne jeg gjort en mye bedre jobb da, alt da. Mm. Med de prinsippene som lagt I grunn I dag. Ja. Ja. Så det jo min opplevelse av det. Hvor lenge har du vært innsatsleder? Nå skal vi se, 2006. Ok. Ja, flott. Det nyttig erfaring å få inn I... Har du, Toven, også vært I den funksjonen, eller? Jeg har vært innsatsleder I 20 år, ja. 20 år? Samtidig så hadde jeg en rolle I forsvaret. Begynte som nummer 14, da? Jeg ser at du begynte nummer 14, da. Jeg var så underårsjef til hjemme, da, ved siden av. Ja, ok. Ja, da det flott. Flott bakgrunn for å diskutere disse temaene. Her kommer de båtene her, sier ja. At jeg tror det går litt på holdninger I politiet. Ja, det tror jeg gjerne. Det min påstand, da. Jeg har en sterk følelse av det, jeg også. Ja, ok. Bra. Sterk følelse av det. Kom igjen! Ja,
Men det som jeg synes er veldig bra da, som kanskje ikke har kommet så veldig godt fram alltid da, det er egentlig det hva som skjer i distriktet da. I de ulike små kommunene da. Mm. Selvfølgelig så er det veldig personavhengig i kommunene selvfølgelig. Ja. Men enkelte kommuner har også en del hjørnesteinsbedrifter. Ja. Mm. Så hadde det ikke vært for dem, så hadde ikke vi nesten hatt en god beredskap. Nei. Hvis du tar for eksempel Misund Bruk, Misund kommune, og du har huset ute på... Er det der du er? Det var du som jobber der. Så. Ja. Og det er klart at de er helt sentrale, for de har et profesjonelt industrivern, og er utrolig dyktige. Mm. De bemanner jo alle brandvesenet ute på stedene, og de er jo nesten like profesjonelle, kanskje mer profesjonelle enn profesjonelt brandvesen, for de driver med det til daglig. Mm. Altså håndverket da. Mm. Så uten dem så hadde det vært tynt da. Så vi er jo helt avhengige av Ormen Lange, av alle så der plassene der, og Årdal og Sundalverk og Kjellbergodden og alle så der, for de kan stille med vanvittige ressurser på veldig kort tid, ja, for å løse den helt akutte situasjonen. Ja. Og det er klart at da må vi kunne alle det der vi skal samvirke med da, ja, på lokalt nivå, og det klarer kanskje ikke med en sentralt, for eksempel i Trondheim, men hvis innsatslederen klarer å binde dette sammen, så tror jeg at det kan bli vel så bra og like bra som nå, for å si det sånt da. Ja. Men, kvalitetsforskjell der altså. Men forstår jeg dette rett nå, at dagens innsatslederkonsept, det betyr at innsatslederen skal fysisk på stedet? Vi skal fysisk på stedet, men det er på en måte akkurat nå i oppbyggingsperioden, akkurat startet den her. Fikk akkurat en telefon akkurat nå om sikkert om akkurat den delen med innsatsledere, men de skal jo bygges opp da for hele regioner da. Nå blir det en region i Nordmøre og Romsdal, og så blir det en region på Sunnmøre. Men i utgangspunktet så blir det altså selvstendige enheter som skal bygges opp da. Det er også, så det blir en innsatslederregion på Nordmøre og Romsdal, ja, og så blir det en innsatslederregion på Sunnmøre? Korrekt. Ja vel. Så politiet er under en veldig endring. Ja, veldig, veldig. På godt og vondt da, ja, for vi kan ikke evaluere hva som fungerer best da. Nei. For det viktigste er egentlig å redde liv. Ja, ja, nettopp. Det er jo det som er det primære her, altså, og det tar nok litt tid med sånt da, men jeg tror nok at erkjennelsen at den ikke er god nok. Nei. Og politidekninga her i regionen, altså på Nordvestlandet, eller hele Vestlandet, er alt for lav. For de viktige områdene vi har, altså, vi tenker på 70% av bruttonasjonalprodukt blir produsert fra Rogaland og opp til Nordmøre. Og så har vi så lav beredskap, bare Ormen Lange, for det genererer penger, da, ja, ja, og så lite, ja, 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 sånn, dekninger. Det er jo, men du, har jeg forstått det rett? Ja. Se bort for at du nå går over, eller har gått over i en ny stilling i Vegvesenet. Du er fortsatt innsatsleder i politidistriktet. Bor i Kristiansøen? Jeg bor i Molde. Du bor i Molde, ok. Ja. Du bor i Molde, ja, ok. Som innsatsleder så vil du ha kontorsted eller jobbested i Molde da? Ja, i bilen, i utgangspunktet. Ja. I bilen, ja. Er det mange i politidistrikt som er innsatsledere på det nivået du snakker om? Ja, du tenker på regionær? Ja, i Nordmøre og Romsdal, dagens distrikt. Nå skal man ansette 9 stykker. Det er poolen. Det skal være en pool på det. Ja. Vil det for eksempel da være noen som bor eller skal tjenestegjøre i Sunndal? Det håper jeg inderlig. Ja. De velger folk fra hele regionen. Også. Det håper jeg inderlig, og det er veldig... Da får de faktisk de dyktigste folka i hele distriktet, for å si det sånt. Men. Var ikke noe av argumentasjonen i politianalysen at man skulle ha så robuste miljø? Hvis noen bor i Molde, noen i Kristiansund og noen bor i Sunndalsøra, skaper man robuste miljøer da? Jeg tror at det er hele nøkkelen til å få suksessfaktorer. Det vil si at hvis du har fjellredning, ja, alpin redning, så har vi veldig kompetente folk i Sunndalen. Ja, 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 det bestrider jeg ikke. Det bestrider jeg ikke. Og den får ikke vi dratt nytte av. Og så har du sjøredning, så har du veldig kompetente miljø her, ja, også på offshore i Kristiansund. Ja, ja, ja. Og vi i Romsdalen, vi kan sikkert en del ting vi også, håper jeg. Må ikke spørre tidens krav. Ja, det er ikke sikkert, men jeg tror at det komplementerer også. Ja, ja. Nei, jeg var ute etter hvordan er det man synes å tenke. Det er det som... Du klarer ikke å
ha alt for mange, for at vi som vi ser, politidekningen I realiteten under 1 per 1000. Ok. Kom igjen. Hva mener du robust da? Nei, altså jeg synes det at jeg synes det at politianalysen har kjørt seg helt fast I begrepet robust. Og bruker det litt sånn, mener det med det og mener med det. Jeg forsiktig med å bruke robust, men skal man bruke robust, så vil jeg tro at de fleste mener at man må være noenlunde samlet I en fysisk område. Slik at man kan steppe inn for hverandre, for det kommer folk på kontoret, nei, han I retten, må tenke på juristene. Men det vi... Det vil bli mindre robust hvis du ikke kan nå frem til en plass innen rimelighetens tid på veien, eller hendelsen over. Ja, det er derfor jeg sier det så mye med dette som ikke, jeg har så problemer med å forstå hvordan man har tenkt. Men dette blir en helt perifær diskusjon for dere. Dette dere som ikke jobber I politiet, redningstjenesten, har dette vært litt oppklarende? Har dere syntes at dette var nyttig? Visste dere noe særlig om dette fra før, redningstjenesten? Ja, ok. Det var du som jobbet ute på plattformen, ikke sant? Ja. Du ja. Det kommer jo litt I skyggene at de store organisasjonene, bedriftsorganisasjonene, de har jo en voldsom fokus og kompetanse knyttet til beredskap herunder dette med redning og for folk på stasjoner og evakuering og alt dette. Så det jo litt synd at akkurat I det så har vi ikke fått inn det perspektivet. Men vi nærmer oss mer og mer dette samvirket som også innbefatter ikke statlige aktører. Så la det være sagt da. Klokka 14:30. Vi har en del tilbake I dag, og det vel fylkesmann, tenker jeg. Det ikke feil. Og jeg må innrømme at jeg blir litt sliten. Så en praktisk erfaring. Jeg har fått dette spørsmålet om kan vi mangfoldiggjøre papirversjonen, eller kan dere ta og printe ut? Vi snakker om det oppe nå. Jeg har behov for å oppdatere på bakgrunn av dagens seanse, og justere noen presentasjon for I morgen, så jeg kan ikke legge det ut I dag på fronter, eller få noen til å gjøre det. Men det vi tar sikte på, det at I morgen så skal vi prøve å få det slik at dere får arbeidsnotater som viser forholdene med notatskisse på siden, så kan dere forholde dere til fokustavla og så gjøre notater etter hvert som jeg foreleser. Det vil I hvert fall lette dere betydelig, men dere får det ikke hjem på hotellrommet eller hyllen hjemme I kveld, altså. Men det ikke sikkert klokka 10 vil sitte og lese om redskapen. Ok, vi må ta en pause til klokka 3.